Vitus en vituer viner. Og da det snur seg om penger, så har Vitus lært okkur omkring. Er det ikke sånn Vitus? Ja. Og han har skrivet det her, tåsa, begge vi til små og til store, om hvordan det er å ha penger, og ikke nøyte å nekva penger. Vi er en firmen som vaksen, og øyne som bad, at du ikke nøyter å nekv, men å spære og å savne sammen. Ta et høre gjeldskort, lykkes med det store her, etter heta fitta som Bobo finner ut det, fra som Vitus og Bobo ra, ja, men så det tog kort. Du måste inte leta några annan få det. Och då du köper, lät ångan färre att du några sens vid dig, men du måste visa det till terminalen och du måste switcha det alla tøyna. Är det så, Vitus? Ja. Och så är det tog kort. Lät ångan annan få det, och det fyller ett lögnetal vid 4 tölum, och det måste du inte säga någon. Vitus, kan jag säga det vid det? Nej, slett inte. Är det bara mot? Switcha det vad Vitus säger. Løgnetallet, det måste du ikke utflytja til nækran. Det er bare du som vet det. Og det er bare du som skal vite det. Og senast, så kan du få inn telefonene, velge at tagga nye appene som heter pengaskapet, så kan du fylle vi, så sørst du hvordan du øyer, og hvordan du kan nøyde. Så ta kan du velge spære, og være rødgen, og skilagåver, akkurat som Vitus har lært å være. Så tåsa blir firmynd, gjeldskorset tøyt, og løgnetallet tøyt. Nøyt pengaskapet fylt vi. Ved rødgen og spæren, sammen med Vitus og Bobo.